i Vista og se tilbake på denne uka. Kan bli en stor uke for folk i Polen. Tre tider er bedre enn Freitag. Polakkene, de har vært imponerende denne sesongen, og de har en stigning, kan jo stått fint og veldig dårlig. Og 128,5 meter. Ja, det er 128,5, det er vanskelig for deg, ser vi, og han leverer. Han har klart neste kysse, det har sagt mange ganger. Og da skal Freitag være foran, så vidt jeg kan forstå. Men likevel gjennomført fin konkurranse av Kåk, som har 261,2 og er 8 tideler bak.